Ja. En trenger et ja for å kunne sette i gang. Det er som om maneta sier røsle. En trenger ei røsle. Et ja i starten for å få orddeigen til å smile. En trenger bare å få han til å smile. Siden han er litt elastisk, kan en vie han litt ut i ei retning. Det er alt en kan gjøre. Det er ikke stort, men i starten må en prøve å åpne seg. Og så kan en danse, danse. Det sier Christophe Tercot i et intervju han gjorde i 1996. Da var han 33 år gammel. Og på det tidspunktet er det bare litt over et år siden han publiserte sin første bok. Og likevel var han allerede svært godt kjent i litterære kretser i Frankrike. Ryktene går om intense opplesninger, og myter er i ferd med å feste seg fast til navnet hans. Og hvordan gikk det her til? Og hva mener han med den orddeigen? Det skal jeg snart komme tilbake til, men først litt om hvem denne Tercot er, og hvordan Gunhild og jeg fant frem til han. Christophe Tercot ble født 5. desember 1963 i Martigues i Sør-Frankrike, eller han ble født 15. september 1964 i Marseille. Hva som er den virkelige fødselsdatoen, synes ikke var så viktig for Tercot, og selv navnet har han funnet på. Antageligvis fordi det klinger maltesisk, og han plutselig hadde funnet ut at han hadde aner på Malta. Og at det også refererer til den russiske filmskaperen Tarkovskij. Tercot begynte altså ikke å skrive før rundt 1990. Da hadde han sluttet å arbeide som lærer i økonomi på grunn av psykiatriske problemer. I begynnelsen så skriver han en rekke tekster som han sender rundt til ulike redaktører, til andre poeter, til tidsskrifter. Og han gjør sine første opptredener i 1992. Og han kommer raskt inn i et nettverk av poeter, av tidsskriftfolk, av performanceartister, av kunstnere. Han redigerer sitt eget tidsskrift, RR, fra og med 1993, og er med i flere andre tidsskriftsredaksjoner. Han skriver konstant, han opptrer, han improviserer, han leser opp, han reiser både i ut- og innland. Og først i 1995 kommer hans første egne utgivelse, Løs og Vøl, Fuglen flyr. Det samme året gir han ut to andre bøker, og frem til hans siste utgivelse, som kom i 2001, Anachronism, som Ulf Lulluf Nilsson har oversatt en del tekster fra, så fikk han utgitt mer enn 20 bøker. Og det er altså i tillegg til utallige enkeltekster og improvisasjoner som han gjorde på scenen. Altså, vi snakker om en helt utrolig produktivitet, og den blir særlig imponerende med tanke på at han hele tiden var ute og inn av sykehus, både med psykiatriske så vel som somatiske plager. Og i november 1999 så får han påvist svulst på hjernen, og det medførte ikke bare store smerter og slitsomme behandlingsopplegg, men han fikk også synsforstyrrelser, problemer med hukommelsen og lammelse av høyre side av hjernen. Nei, av kroppen, selvfølgelig. Og det er jo plager som gjorde livet spesielt vanskelig for en som lever av å skrive og opptre. Men ett år senere, den 10. november 2000, så går han likevel opp midtgangen i konferansesalen på Hotel Terminus i Bergen, sammen med kona Valérie Bandavid. Og det var Bergen Poesifest, og han var invitert av Thomas Espedal og Henning Bergsvåg til å lese. I salen satt Gunhild og jeg, som ikke kjente hverandre på den tiden, og så en mann med bustete, brunt hår komme gående svært sent gjennom midtgangen på Hotel Terminus, sammen med en mørk, lite mørk kvinne. Han har tjukke briller som forstørrer øynene hans, som ser seg til høyre og venstre på et stort og taust publikum som ser tilbake på han. Omtrent slik husker Gunhild det, og skriver om det i teksten av en kort introduksjon til det aller sanneste, via Christophe Tercot. Den stod på trykket Vagant, og den står også på trykket dette som jeg kaller den gule boka, men som selvfølgelig har et smussomslag som jeg ikke har lenger. Som for øvrig også er veldig fint, det må jeg bare si. Og det er jo en tekst som jeg anbefaler absolutt alle å lese, om de vil nærme seg den uutgrunnelige sanninga om Christophe Tercot. Men altså,
Vi sitter i salen på Terminus og får oppleve en opplesning som slår oss i bakken, eller løfter oss opp og kaster oss rundt alt ettersom. For lite visste vi hva slags poesi vi kunne vente oss av denne mannen, ut fra det alvorstunge inntrykk han ga på vei opp der i midtgangen, og ut fra det vi allerede hadde fått høre, at han nettopp hadde gjennomgått en hjerneoperasjon. Og det var ikke egentlig før Ulf Karl-Ulf Nilsson overtok mikrofonen og leste sine oversettelser til svensk, at vi virkelig forsto og lo. For det var så overrumplende, og det var så lattevekkende og enkelt, og det var rett og slett så noe helt nytt. Og når Christian Cushan, en poetkollega av Terco, som også har skrevet et langt og fint etterord i denne posthume utgivelsen av tekster av Terco, når han skal beskrive opplesningen til Terco, så sammenligner han ham med Buster Keaton og skriver: «Som en akrobat som holder hodet klart, takler han katastrofen av ord som detter ut av munnen hans.» Terco hadde fått oss til å smile ved å få orddeigen til å smile. Det var der den var igjen, denne orddeigen. Og på fransk heter den patmon, et nyord satt sammen av pat, deig, og må ord. Det er et begrep, en idé om språket, som Terco utviklet gjennom forfatterskapet sitt, og som ble særlig gjeldende i de seneste bøkene, deriblant Kasser, som er da fra 1998, og som vi nå har oversett. Patmon er selve grunnlaget for poesien. Det er det eneste vi har, som han sier. Det er en deig av sammenlimte ord, en plastisk språkmasse som kan bøyes, tøyes, strekkes og omformes, for eksempel til firkantet kasser. Og dere kan lese mer om Patmon og Terco i ukens glimrende og alfabetisk ordne etterord, ABC-en. Jeg nevnte hans enorme produksjon, som altså varte i en 10-årsperiode fra rundt 1990 til 2001, og de siste 3 årene før han døde i 2004, så ga han ikke ut noen flere bøker. Men hva var det som gjorde at vi valgte å oversette Kasser? Hvorfor ikke lage et utvalg av flere bøker? Som David sa i sted, så kom det altså ut et utvalg på svensk, oversatt av Kristoffer Leandor, og med titlen da «Jag kammar mig». Det hadde riktignok stått et annet dikt på trykk i svenske tidsskrifter før det, men det er den boka som regnes som den virkelige introduksjonen av Terco til på trykk her i Norden. Og den boka har vært uvurderlig for Vindel og meg i arbeidet med våre oversettelser, som inspirasjon og umulig mål på hvor godt det kan gjøres. Likevel ville vi gjerne oversette en samling i sin helhet, fordi det gir et annet inntrykk av den terkoske konsentrasjonen, tettheten og energien enn et utvalg, tenkte vi. I Kasser får vi riktignok ikke fram den store bredden i produksjonen hans, som bestod av tekster i nær sagt alle lengder og formater, mange med typografiske krumspring og manifester, kalligrammer, tegninger, og til og med en libretto til en barokkopera. Men vi får til gjengjeld vist 64 eksempler på orddeig knadd inn i kasseform, og det er et grep som gir større variasjon enn man kanskje skulle tro. Noen av diktene var ikke nok så umulig å oversette at vi vurderte å gi dem opp, helt inntil ganske nydelig, før den gikk i trykk. Men ettersom vi hadde da bestemt oss for å oversette en hel samling og alle tekstene, så ga vi oss ikke før vi var i mål, før vi hadde strukt oss som de menneskedeier vi er så langt at vi fant noenlunde forsvarlige oversettelser av alle tekstene. I et såpass konsentrert og likevel variert forfatterskap som Terco sitt, er Kasser kanskje hverken mer eller mindre sentral enn noen av de andre bøkene, men i denne boka kommer til en del de viktigste sidene av hans poetikk, hans poetiske program, til fulle til uttrykk. Her er orddeigen satt i bevegelse gjennom gjentagelser, ordbøyninger, teologier og polyptoter, som er da mange lignende varianter av samme ordstamme, for eksempel han, hender, hanske, handling.
men også gjennom utstrakt bruk av ulike form for rim og rytme og retoriske figurer. Ja, så blir språket elta ut til styggvakre, rørende, komiske tekster som uttrykker desperasjon, en viss aggresjon, komikk og livsvilje.